snakke om kryptokunst. Kunsten som kickstarter nye spilleregler i kunstmarkedet. Hva er egentlig kryptokunst? Hvordan lages det, og hvorfor? Og hvordan kan du der hjemme bli en kjøper eller selger av kryptokunst? Ifølge Forbes har også etterspørsel etter digitale kunstverk, eller kryptokunst, den har vokst kraftig den senere tiden. Og de skriver jo at den samlede omsetningen på denne type kunst kan bli opp til $400 millioner innen 2025. Og da lurer jeg på, er dette reelt, eller er det en hype? Siden NFTs er overalt i nyhetsbildet for tiden, så er det jo ekstremt mange som hopper på trenden. Alt fra gatekunstnere som Pøbel til fastfood-tjenester som Taco Bell. Jeg skjønner ikke hvordan Taco Bell kan liksom selge giffer.